det her er et opptak av et mislykket forsøk på jodklokke. Jeg tilsetter først appelsinjuice, så stivelsesløsning, og deretter jod som er fortynnet 5 ganger fra flaska, til et reagensrør. Så rister jeg reagensrøret. Så tilsetter jeg også hydrogenperoksid som er fortynnet 5 ganger. Og alle de her tingene blir tilsatt med cirka 1 Eppendorf-rør hver. Du ser allerede nå at fargeomslaget er kommet og at vi får grønn farge. Avspillingen her foregår i 4 ganger. Vanlig hastighet, så fargeforandringen kommer raskt. Det var først i ettertid at jeg innså at det her var et mislykket forsøk, og at jeg ikke burde gjennomført forsøket med appelsinjuice fra en pakke på Prix, men heller med juice laget direkte av frukt. Sånn som det var gjort i videoen som lå ute på Kjemi for lærere 4.